Hjertelig velkommen til en ny video. I dag så skal Embret og jeg teste årets isnyheter, og vi skal prøve å finne årets beste is. Hvilken gleder du deg mest til å smake? Jeg har faktisk glemt det. Crash. Jeg gleder meg mest til å smake Dumle sin, fordi for meg er det sjokolade. Så jeg synes det er spennende at det blir en is. Vet du hvorfor noen iser er så sure? Nei. De har en pinne i leva. Vi starter med plantebasert idyll. Salt karamellis. Hvilke plante? Det lurer jeg faktisk også på. Hvilken plante? Pære, du ser jo det. Likte du den ikke? Nei. Hvorfor det? Nei, ikke. Den smakte karamell. Ja, salt karamell. Jeg elsker salt karamell. Jeg synes det var dritgod. Terningkast. 1,5. Jeg smeller til med en sekser. Is nummer to er diplomis. Crash Green. Gjetter du smaken, så det, man vet tydeligvis ikke hva det skal smake, da. Høy tippe. Eple. Lime. Ah. Oi. Den var lim. Nei, jeg synes den er gjennomsnittlig. Jeg orker ikke. Jeg orker ikke. Men hva smaker den? Er det eple eller er det pære? Det er noe midt i mellom, men den var god. Den var veldig god, og så regner jeg med at det er tyggis inn i denne her. Terningkast. 6. Jeg trekker faktisk bitte litt på størrelsen, så den får 5. Jeg trodde du sa størrelsen var ganske ærlig. Ja, men jeg vil ha stor is. Royal trippel lakris. Er det du? Jeg vil ikke ha den! Jeg tok så stor bit! Hva jævlig! Nå skjønner jeg hvorfor den heter trippel lakris. Jo. Det er litt urettferdig av å si den er vond, da, fordi den smaker jo sikkert det den skal smake. For de som liker lakris, så er sikkert det her... Dere kommer til å elske den. Ja, men for oss som ikke gjør det, så gir vi terningkast. 1. Plomis Sitting Original. Den så veldig too much ut. Ja. Jeg visste det. Det burde jeg jo kanskje ha skjønt. I det du lugga, så burde jo noe ha skjedd oppi hodet mitt. Den eggene før jeg får diabetes, kjenner jeg. Den var litt smakløs. Jeg synes den var alt for søt. Jeg følte bare det var en sukkerbombe i kjeften min. Jeg hadde sikkert elsket den som barn. Jeg tror vi har samme tall der. Ja, vi smelter på vi. Terningkast 2. Nett ut er krem ekte pistasje. Liker du pistasje? Nei. Jeg elsker pistasje. Åh! Det ser ut som noen har kastet opp på isen. Nei, det ser ut som pistasje. Det ser ut som Shrek. What are you doing in my swamp? Du gjør det. Her må jeg ha en bit til, altså. Det smaker brokkoli. Den smaker pistasje. Terningkast. 1. 5. Neste ut er Royal Trippel. Det er melkesjokolade, karamell og sjokotek. Mm. Den ser også grei ut. Den ser ut som en klassisk high quality is. Hei og hei. Laktoseintoleransen min nå. Den hadde jeg glemt! Den ser jo like basic ut som den høres ut som alt jeg på å si. Helt ok. Mm. Du har ikke noe isnyhet. Nei. God smak på vaniljen, god smak på karamellen og på sjokoladen. Sjokoladen var god smak. Kjempe basic is. Ja. Terningkast. 2,5. 4. Den var god. Den her gleder jeg meg skikkelig til, for den føles veldig nyhetete ut. Henning Olsen Friskis. Er den der fersken godis? Jeg blir helt satt ut av at han heter Henning. At det ikke er Henning? Ja. Velkommen etter. Og... til nå, så ser den nest best ut. Nom! Jeg elsker denne konsistensen på is. Litt som vanilje, egentlig. Litt sånn konsistens. Å, Gud, ja. Terningkast. 5. 5? 5? Jeg trodde du skulle si 6. Nei, 5. 5? Den her synes jeg var veldig morsom når jeg så den i butikken. Svalbar. Det er peanøttis med karamellsaus og salte peanøtter trukket med sjokolade. Jeg er så lei av litt karamell her og karamell der. Det ser jo ut som en Snickers, rett og slett. Det er jo nøtter oppe på toppen her og sånn. Åh, det er ikke min type is. Jeg hadde trodd det var Snickers hvis jeg ikke visste noe annet. Jeg kan skjønne hvorfor folk liker det. Ja, jeg er litt tilbake til den som liker du denne type is, så kommer du til å like denne isen, liksom. Ja, men det er ikke noe for meg. Terningkast. 2. 3. Da er det over til den jeg i hvert fall er mest spent på. Dumle Snacks.
toffee ice cream. Litt sliten. Det er så ikke appetittlig. Nei. Det var myk. Det var dritmyk, sånn tennene mine bare rett igjennom. Den synes jeg det var litt lite smak. Nei. Jeg følte det var masse karamellsmak i den, men jeg kjenner ikke så mye dumme sin liksom, signatur. Terningkast. Den får en firer. Da er det over på testens siste. Dyreparken. Hjemme igjen. Melkefri is. Da går det bra med laktosen din. Ja, endelig. Ja, men den er jeg med på! Ja. Det er en morsom, det er en liten twist! Jeg synes det var så rart med det rosa på toppen. Det er rosa, grønt og gult. Jeg likte den, jeg. Men det var gøy med litt sånn mye smak og ulik smak. Litt skuffende, for det var kanskje en av de jeg gleder meg mest til. Men den var god, men jeg vet ikke om jeg hadde kjøpt den igjen. Men jeg liker at det var saftis. Jeg gir den firer. Nei, altså. Her får dere hele poengsummen fra start til slutt på dagens test. Det ble jo en klar vinner. Ja, vi husker ikke. Takk for at du sa på meg.